vinneren, prisen, folkemusikk, tradisjonsmusikk, er Susanne Lundeng. Hei. Hvis det er sånn at jeg har vunnet Spellemannsprisen, så må jeg si at jeg er veldig, veldig glad for det. Det er min første Spellemann, og det er også på en utgivelse som er på eget plateselskap, Havela, den første. Jeg er særlig glad for at jeg får prisen akkurat for denne utgivelsen, for her får jeg del den musikken som jeg har tilegnet meg gjennom møter med mange, mange gamle spellemenn i Nord-Norge. Og helt siden jeg var lita jente. I tillegg så har jeg samlet inn mye stoff rundt musikken og fotomaterial og sånne ting. Så takk til de som har bidratt, også på den siden, på coversiden, med fine historier og ikke minst på fotosiden. Så tusen hjertelig takk og heia Nord-Norge og spellemenn.